Takk, president. De siste 10 årene har samfunnet og kriminalitetsbildet endret seg mye. Og det var bakgrunnen for at Solberg-regjeringen på bakgrunn av grundige faglige råd og anbefalinger gjennomførte et historisk modernisering av politiet. Et av de viktigste grepene vi tok var å styrke politiets innsats mot overgrep. Alt for mange barn utsettes for dette i dag. Og mange av disse overgrepene skjer på internett. President, Solberg-regjeringen styrker politiets innsats gjennom politireformen, lovendringer og store budsjettsatsinger. Bevilgningen til politiets driftsbudsjett økte med ca. 4,2 milliarder kroner i løpet av de 8 årene som vi styrte, og det ble ansatt over 3500 flere folk i politiet. Politireformen gjorde det mulig å bygge opp sterke fagmiljøer i politidistriktene, og resultatene mange distrikter har oppnådd i flere av de større sakskompleksene på feltet, viser hvor viktig reformen har vært. President, trontaledebatten skal være en debatt der vi ser fremover. Og grunnen til at jeg likevel velger å ta et tilbakeblikk, er at tiltak som vi gjennomførte med bred involvering basert på faglige grunnlag, blir nedprioritert og ødelagt av dagens regjering. Tirsdag denne uka kom nyheten om at Sør-Vest politidistrikt må avvikle sin spesialgruppe mot nettovergrep, operasjon Spiderweb. Årsaken er ressurssituasjonen i politiet. Dette etterforskningsmiljøet blir nå splittet opp og spredt tynt utover. Et miljø som etter 4 års drift passerte 100 domfellelser for seksuallovbrudd. Og jeg er alvorlig bekymret for at nedleggelse av dette fagmiljøet vil føre til at færre overgrep blir avdekket og at overgripere ikke blir tatt. Og for politifolk som ser konsekvensen av regjeringens manglende vilje til å satse på det som virker, så må det være ekstra frustrerende når de ser hva regjeringen faktisk bruker penger på. Over politiets budsjett skal regjeringen altså bruke over 20 millioner på å etablere nye tjenestesteder, stikk i strid med politiets faglige råd. Og i tillegg vil de nye kontorene binde opp over 5 millioner kroner i året i ekstra administrasjonsutgifter. Penger som helt klart burde gått til mye viktigere ting, som for eksempel overgrep mot barn. Så president, vi har dessverre en regjering uten vilje og evne til å prioritere de viktigste oppgavene på justisfeltet.